Det brenner i parkeringsanlegget i et burettslag. Situasjonen er alvorlig. Beboerne må komme seg ut. Stor røykutvikling, antageligvis er det vel en bil eller et eller annet tatt der nede. Brann i en bostadblokk er et skrekkscenario. Her bor det mange folk som må ut på kortest mulig tid. Denne øvingen i Skien skal vise hvor viktig det er å være godt forberedt på brann. Vi har gjort en undersøkelse sammen med DSB og brannvernforeningen, og det viser at det er kun 7% som bor i norske borettslag som har gjennomført en øvelse. Så konklusjonen er enkel og grei. Norske borettslag er for dårlig forberedt hvis det skjer et branntilfelle. Beboerne her har en snittalder på 70 år, og flere er over 90. Mange har problem med å komme seg ut på egen hand når heisa står. De får øve brannfolka på å hente dem ut. Som handicappet, om jeg hadde vært det og ikke kunne beveget meg, så ville jeg kanskje vært noe engstelig, men når jeg har sett brannmennene i dag, så roet det ganske kraftig. Det viktige med en øvelse er da å ha drillet på å komme seg i sikkerhet. Fra det oppstår en flammebrann i en bolig til vi regner med en full overtenning, så går det 3-7 minutter. Og det er så kort tid at her gjelder hvert minutt og hvert sekund. Styret i burettslaget har ansvaret for å holde brannøvinger og for den generelle branntryggleiken. Det som er viktig er på plass i et borettslag, det er selvfølgelig å ha at du har hatt øvelse. Du har gått gjennom rømningsveier. Du har sikret at de er fri, at det ikke er barnevogner og sykler som står foran. Du har sikret at det er satt opp røykvarslere, brannslukningsapparat, vannslanger. Og så har du i tillegg lagd en plan på hvem er det som bor i borettslaget. På hvilken måte kan du tømme borettslaget? Og hvor skal du møtes hen? Så da håper jeg at ikke vi har skremt noen. Men dette kunne like gjerne vært en realistisk hendelse. Så da får dere takk alle sammen. Ja. Da kan vi gå tilbake. Takk. Ja. Takk.